The power plant at Øvre Forsland was constructed in 2015. It was built by Helgeland Kraft and will produce 33 gigawatt hours of power. Vi mener Øvre Forsland kraftverk et kraftverk som helgelendinger kan være stolte av. Her har vi lagt til rette for bruk av områdene til friluftsliv, og vi har utnyttet vannressursene på en skånsom måte uten at dette er kommet I nevneverdig konflikt med miljøverdiene I området. Their ambition to build sustainably called for the use of a special technique for road construction. Med vår metodikk så havner vi en fyllingshøyde her. Hvis vi skulle bygge det her på tradisjonell måte, så har vi måttet ha en meter med stein I tillegg, og har havnet I det området her cirka med 1,5 meters tjukkelse. Det gjør vi for å ikke få store inngrep I naturen. Vi får en lett, fin vei som følger terrenget innover her sånn. Naturen I området spektakulær, og vi arkitektene klar oppgave å tegne et bygg som matcher de spektakulære omgivelsene. Utgangspunktet for kraftverket var jo å lage en attraksjon og et turmål, og vise frem kraftproduksjonen, I motsetning til å lage en sånn lukket industriell boks eller et usynlig bygg. I området rundt Øvre Forsland så det jo en sånn gammel granskog, og den har vi jo latt oss inspirere I utformingen av bygget. Du har jo de lekten som henger gjennom veggene, det jo som greine og granskjegg som henger ned fra treene da. Og så har du irregulære åpningen I mellom veggskiven, det som åpninger I skogen da. Hvis dette her bygget kan gjøre det enda mer interessant og fære på tur, så har vi oppnådd noe stort, vil jeg si. Norges vakreste vannkraftanlegg har jo fått enorm publisitet. Det har vært artikler om anlegget I alle verdenshjørner. In 2016, the building and Helgeland Kraft were awarded a prestigious US award for sustainability. Det blir en relativt liten dam med en reguleringshøyde på ca. 90 cm. Og det innenfor den naturlige vannstrømsvariasjonen I dalsvatnet. Så at det hele tiden vil være en vannstrøm I elva og I Simafossen. The power plant started testing in March 2015 until the grand opening on August 29th. 3, 2, 1! Når vi nå ser hva sluttresultatet har vært, så vi jo kjempefornøyde. Vi jo stolte av at dette har vi klart å få til. Og det jo takket være at vi har dyktige folk internt som har stått på og jobbet for dette. Vi har dyktige arkitekter og rådgivere som har løst dette på en god måte. Og ikke minst så har vi seriøse og erfarne entreprenører og leverandører.